ambassadør I Skien, Bård Tufte Johansen! Takk, takk. Takk, mine damer og herrer, velkommen. Han kommer hit for å svare på kritikken om han et dårlig forbilde for unge jenter, fordi han så tynn, den 109 år gamle Thor Heyerdahl. Lederen I Norges Diabetikerforening kommer og snakker om at målet om 300 000 sukkersyke nå nådd. Per-Kristian Foss kommer for å fortelle at han har bestemt seg for å gå inn I skapet igjen. Men aller først. For mange vinteren en påkjenning, og på konferansen Krafttak mot selvmord I regi av Norges Røde Kors, ble det denne uken lagt fram en studie av etterlatte selvmordsbrev, hvor det kom frem at selvmordskandidatenes opplevelse av nettopp januar, den veldig tung og vanskelig. Og etter at denne studien av etterlatte selvmordsbrev ble lagt frem, så slo dere I Noregs Mållag alarm. Og Yngvar Jønsson, leder I Noregs Mållag, hva det dere reagerer på? Vi reagerer på av at de 120 selvmordsbrevene som ble skrevet I fjor, var ikke et eneste på nynorsk. Ja. Så det reagerer dere på? Ja. Jeg har tatt med noen døme her. Ja. Det her språkpolitisk skandale, og det hører vi på reaksjonene her også. Ja, folk sjokkert. Du har tatt med en selvmordsbrev? Ja. Ja, det har jeg. Her et brev fra en 23 år gammel mann ifra Vinje, nynorskens heimland, som allikevel skriver I sitt brev, «Jeg orker ikke mer». Og dette ikke bra. Hva burde han ha skrevet? Han burde ha skrevet, «Jeg orker ikke mer». Ja. Den mye penere også. Ja. Mye penere. Du har flere brev med deg? Ja, jeg glemte meg. Jeg har fått et legge på røret brev fra en 19 år gammel jente fra Otta. Hei på deg. Ja, nå finnes jo ikke hun. Nå finnes jo ikke hun lenger, så det vel litt over streken. Jeg ikke prest eller filosof, jeg språkmann. Ja. Men hun skriver I sitt brev, «Derfor vil jeg gjøre slutt på alt». Bedre her ville ha vært... Av de grunn, kjære lesere, velger jeg nå å tri ut av livets eiga dans! Ja. Det jo vakkert. Ja, det vakre, jeg skjønner. Men... det klart, jeg forstår poenget ditt, men du reagerer også på andre ting, altså at ikke ransmenn og kriminelle bruker nynorsk. Skurker og banditter, mener du? Ja. Ja, nei, når de raner en bank, så sier du opp med hendene, eller skyter jeg. Bedre ville vært opp med hendene, dikkar! Eller skyter jeg! Maximilian, ta deg umerket sedden og legg gronkene opp I kassene. Ja. Pass på fargeampullene! Nei, fargeampullene! Herre store skaper! Tykker vi ikke det mye bedre? Jo, jeg kan være enig. Det noe mer du vil si før du drar? Klart det hadde vært hyggelig om også selvmordsbomberer kunne snakke nynorsk. Slik kan jeg spreng alle I luftet! Ja. Kan jeg låne en tennstikk av noe? Ja. Du har det ikke så veldig bra, du, Jønsson. Nei, jeg har det ikke så bra. Jeg vakner midt på natta. Jeg vil skrike, men så har jeg ingen munn å skrike med. Jeg vil gråte, men så har jeg ingen øyne å gråte med. Så vil du fise? Ja, så har jeg ingen stump å fise med. Takk skal du ha, Jønsson. Lykke til. Det var bra. Takk for tungt vann. Det har vært en litt slitsom periode for meg å lage dette programmet her, for veldig mye har falt på meg. Fordi Harald, han har vært mest opptatt av å prøve å stoppe en dokumentar som Rikets tilstand I TV2 prøver å lage om han. De har laget den, de presser han, og han prøver å stoppe den. Vi har fått en tilsendt fra Rikets tilstand, og her Rikets tilstands dokumentar Kattekvinnekrigen. Høsten 1996 hadde den norske skuespilleren Irene Reppen stor suksess med teaterforestillingen «Det hardt å være mann». I et av nummerne I denne kritikerroste forestillingen fremstiller Irene Reppen en kattedame. Kattedame stirrer, og kattedame smyr. Kattedame tirrer, kattedame lur. To og et halvt år etter våren 1999 begynner skuespiller Harald Eia å opptre med sin kattekvinne.
Kattekvinne heter jeg. Jeg ganske, ganske farlig. Men hvis du klapper pelsen min, så klorer jeg deg for. Høsten 2000 ble flere og flere oppmerksomme på likhetene mellom reppens kattedame og Eias kattekvinne. Eia, som på den tiden promoterte en ny kattekvinneforestilling, hevdet at han ikke kjente til Irene Reppens kattedame. Var hun en kattedame? Det visste jeg ikke. Hva heter det? Kattedame? Dame? Nei, det... Så Irene Reppens show har du aldri sett? Nei. De fleste slo seg til ro med Eias forsikringer om at det ikke var noen forbindelse mellom kattedamen og kattekvinnen. Men snakket Eia sant? Hadde han stjålet Irene Reppens idé, eller var begge disse kattene som han selv mente? Det er jo bare en del av en gammel europeisk kattekvinnetradisjon. I andre europeiske land så er det jo 10, 20, 30 kattekvinner, profesjonelle, som opererer parallelt. Så ja, jeg tror det er plass både til hun sin kattedame og min kattekvinne, så jeg har jo min klare favoritt, altså. Hva sa du? Du sa nettopp at du ikke hadde sett det. Ja, selv om jeg ikke har sett det, så kan jeg ha min klare favoritt. Det er ikke noen motsetning. Var likheten mellom disse to kattene tilfeldig, eller var det rent og skjært plagiat? Spørsmålet sto inntil nylig ubesvart, men våren 2001 blir Eias nye kattekvinneforestilling for første gang filmet med skjult kamera. Og hvis man sammenligner Harald Eias sang om kattekvinnen med Irene Reppens punkt for punkt, er likheten slående. Kattedame stirrer. Kattekvinnen stirrer. Kattedame smyr. Kattekvinnen smyr. Januar 2001. Harald Eia blir anmeldt for brudd på åndsverksloven og fradømt retten til å opptre som kattekvinne. Allerede uken etter sto en annonse i Dagbladet hvor en viss mjauekvinne tilbød sine tjenester. Og telefonnummeret som er oppgitt i annonsen viser seg å føre til stortingsrepresentant Jan Simonsen. Og for to uker siden filmet vi disse bildene av Jan Simonsen, som går ut fra Stortinget sammen med nettopp Harald E. Kattekvinnekrigen bare fortsetter. Ja, en hilsen til Terje Nilsen. Høbla. Ja, var en nervig stor. Stå til det før det jeg har gjort. Uansett hva jeg gjorde. Det er ikke rart at nord ikke lenger er der han bor. Gjenta og bita i fjor. Folk som blander og glor. Og spaner i kor. Når jeg går ned gata. Hør de vet at det vi prater. Om meg og kamerater. Jeg tenker meg selv. Satan skal det noen gang alt da. Men dessverre er det vi som er hake i plata. Blant at det er interessant å prate om hva jeg gjør. Når du aldri har sett en skinner med baggy jeans før. Jeg gikk på plør. Ville bare sette meg i en bil og kjør. Destinasjon sør. Med et hjerte som blør. For i Nordland har jeg alltid blitt møtt med motgang. Og blitt disse av de samme som du digger tungt var. Jeg enda en ung var. Men når jeg var yngre. Kjentes med døra. Jeg har måttet være mye tøngre. Jeg måtte være ut av brent i mange brua. Så kom jeg vekk fra folk som kakla. Som kakka dua. Ugurer i kakke. Men du kuer de i trua. Du tar de av seg lua. Og vil ha meg med inn i stua. Ja. Den og den som de kan døbla. Hva du si Terje? Ja. Den påstår at han slår ned gamle dama. Han der blir farlig når han blir fri. Takk. Takk. Som et lite land så er vi nordmenn veldig opptatt av hva utlending syns om oss, og ikke minst er vi opptatt av hva svenskene mener om oss. Og en av de som er med på å bestemme hva svenskenes inntrykk er av Norge, er korrespondenten for svensk TV i Oslo, Klas Ekman. Velkommen. Du skal være, ja. Godt for en applaus.
Du, Klasse, du skal være med i Åpen post hele vinter. Du skal være med her i Åpen post hele vinter. Så. Ja. Nå, mitt inntrykk at du som korrespondent, på linje med mange andre svensker, har vanskelig med å forstå norsk. Tack. Ja, det kan vara mycket ligga mycket som många tycker så. Vad skönner du nog vad jag säger helt rätt? Ja, det kan vara intressant för många, det kan det vara. Vad jobbar du med nu eller vad jobbar du med nu? Vad jag jobbar med nu? Ja. Var det det du frågade om förut? Ja. Just nu jobbar jag med ett reportage. Som avslöjar att det var den norska politikern Jan Simonsen som dräpte Olof Palme. Ja, det är spännande. Jag trodde du frågade om vintern förut. Nej, det var det. Ja. Men du, Klas Ekman, vi ska nå se ett porträtt av Klas Ekman. Hvor han arbetar och jobbar här i Oslo. Ja, det är det många. För svensk TV. Låt oss se på det porträttet. Ja, det är många som tycker det. Ja, mitt namn är Klas Ekman. Och jag jobbar som nyhetskorrespondent i Oslo för Sveriges Television. Jag tycker det politiet gör en kämpejobb. Håller ni ihop som gäng? Ja, mitt jobb är alltså att leverera inslag, nyhetsinslag till nyheterna på Sveriges Television om de norska förhållandena. Om prostitutionen, gatuprostitutionen tänkte jag. Så hittar jag några... vanliga norrmän på Karl Johan eller någonting och så kan jag... Det är väl inte ett väldigt stort intresse för norska nyheter i svensk television. Så att ja, visst händer det att jag vrider till verkligheten lite grann. Jag befinner mig på Bostadsvägen, Oslo Sorså. Kvinnorna här kan verka vänliga, men de är alla prostituerade. Här finns någonting för alla smak. Det är gamla horor. Det är unga horor. Horfamiljer. Pojkprostuerade. Och transvestiter. Det här är köparnas marknad. Och priserna, ja, de är låga. Okay. Men då kommer det imorgon. Okej. Okay. Nej, Ekman. Klasse Ekman. Är det? Ja, det är bra. Och så hälsa så mycket då. Mm. Ja, hej. Ja, svenskarna förstår inte norska så där väldigt bra, tyvärr. Så att ofta måste jag översätta från norska till svenska under intervjun, samtidigt som jag ger intervjun. Vad syns du om Bondevik-regeringen? Jag synes egentligen att Bondevik är en svag person och att regeringen inte är så väldigt bra. Men om man ser på alternativet så är det inte så mycket bättre heller. Ja, hon är väldigt missnöjd med den här nuvarande regeringen, säger hon. Hon ser hellre att den gamla regeringen som satt för under hennes pappas tid var bättre. Då, säger hon till mig, har de i alla fall bröd på bordet och smör. Mm, jag gillar smör, säger hon. Smör i massor. Och det vill jag tillbaka, men det finns inte längre. Det är bättre och tryggare för. Det var mycket bättre under krigstiden, säger hon. Själv flydde hon över gränsen fram och tillbaka minst 20-30 gånger och gömde sig i hytter och annat. Vi kunde gå ut tryggt och det var aldrig något farligt. Hon säger att nu måste hon sälja sina glasögon, brillorna. Hon har ett erbjudande på en judisk handlare som är 800 kronor för de här gamla brillorna för att få gå ihop. Den här mössan har gått i arv i flera generationer, men nu är hon tvungen att sälja den. Tragiskt men sant. Väldigt fint att det går runt och snackar med folk. Det här är Klas Ekman för Sveriges Television i Oslo. Hjertelig velkommen til Norges Magasinet. Nyhetssendingene det er fulle av tragedier og elendigheter, men i Norges Magasinet skal vi konsentrere oss om saker som både gleder og inspirerer. I dagens sending skal blant annet innom disse sakene.
Hun har alltid stemt Sosialistisk Venstreparti, den 34 år gamle arbeidsledige alenemora. Men etter at hun vant 5 millioner i lotto, ja, da det Fremskrittspartiet for alle pengene på alenemora. Norge. La oss til neste sak. Norge har blitt et stadig mer fleikulturelt miljø og nasjon. Men vi skal besøke det som kanskje er Norges siste kommune, hvor du tror det er lei. Fortsatt bare bor 100% hvite nordmenn. Og ønsker deg som noe innvandrer? Nei, snarere tvert imot. Mette-Marit-feberen går fortsatt over landet, og rundt omkring i bygd og by er det noen unge jenter som forsøker å ligne på Mette-Marit. Nå skal vi treffe en ung jente som har fått en sjelden sykdom, dessverre, som gjør at hun ligner på, ja, nettopp, faren til Mette-Marit. En trevelig sak vi skal treffe senere. Men aller første sending også. Antall voldtektssaker, det har gått opp hele 20% de siste to årene. Og nå er det et såkallet voldtektsoffer som mener at hun har noen forklaringer på hvorfor flere og flere menn følger naturens lov, mer enn norsk lov, ja, og tar seg til rette. I mai i fjor skjedde det som ikke skulle skje med den 25 år gamle kvinnen fra Akershus. For på vei hjem fra en tur fra byen ble hun lagt i bakken og voldtatt. Hvordan har dagene dine vært etter at du ble voldtatt, Linn? Nei, det har... Jeg har holdt meg veldig mye på meg selv. Så det har vært tøffe dager, jeg skjønner. Men, en ting. Hvordan gikk du egentlig kledd den kvelden? Nei, jeg hadde jo vært på byen, så jeg hadde jo pyntet meg litt. Så du har pyntet deg, og så hadde du på deg sånn snekkebukser og lange frakk og sånn utenpå det, eller? Nei, det var mer en sånn kort topp, så kort skjørt. Jeg må smile litt, for altså, kan man på litt flåsatte vis, Linn, si at du er kledd litt grann som en hore? Ja, ja, kanskje. Ja, det såkalte offret. Innrøm at du så ut som en hore. Og på oppfordring fra Norges magasinet tok hun på seg de klærne hun hadde på seg den lørdagen. Og ja, ikke noe tvil om at du her inviterer til litt av kvart med dette antrekket. Det var sånn her jeg så ut omtrent. Ja, med denne garderoben blir nok ikke siste gangen Linn får ubuden gjester når hun skal hjem fra byen. En ting er i hvert fall helt sikkert. En voldtektssak, ja, den har flere sider. Det såkalte offeret at det aldri er helt uten skyld, det var for hardkost for likestillingsdirektør Yngvild Yssen, som ikke ville komme hit og snakke med meg. Litt mer søylironi hadde kanskje gjort seg der i garen. Vel, ukens kaktus er på VG-posten. Det blir den femte kaktusen på likestillings Yssen i år. Det var alt for i svarte neger! I Norges magasinet, takk for oss i nå. Norske forfattere har lenge fått kritikk for at de deltar for lite i offentligheten med sine meninger og analyser. Flere og flere har etterlyst forfatternes synspunkter. Hva er det dere forfattere mener? Få høre hva dere mener, jeg lurer seg på. Hva er det forfatterne mener? Hva er det dere... Åh, er det så spennende å høre hva Linn Ullmann mener om alt mulig? Men i høst sto de endelig frem. Norske kulturpersonligheter og forfattere. Med Linn Ullmann og Jan Kjærstad i spissen skrev 134 norske forfattere under på en protest mot den amerikanske bombingen av Afghanistan. Nei, jeg må ikke bombe! Det fører ikke til noe godt, stakkars kjøtt krig i 20 år! De har vel fått nok... Ja! Oi, det er så krigsherr i et land! Uskyldige mennesker kan dø, og det er veldig dumt! Vi dro ut med et kamera for å ta en prat med en av de... En av de som stod bak dette oppropet mot krigen i Afghanistan. Vinneren av Nordisk Råds pris i litteratur, forfatteren Jan Kjærstad. Ah, ikke der. Her er det, her er det. Der er det. Hallo? Hallo?
Gratulerer med Nordisk Råds pris forresten. Det var jo fantastisk. Vi er jo så forferdelig mobbet allerede. Vi fører ikke det, selv om mobba skal ut av. Veldig bra at du tør å mene noe, Harald. Jeg veldig, veldig stolt av deg. Du tør å mene noe, det veldig bra. I høst fikk Harald og jeg oppdrag av å lage en realistisk, autentisk krimserie, og vi gjorde masse research. Harald tok politiskolen, var den I 2 år. Jeg var lensmann I... Hvor var den? Jeg husker ikke hvor det var engang. I månedsvis har jeg I hvert fall jobbet I politiet og år og gjorde masse research, og basert på denne researchen så lagde vi en virkelig realistisk norsk krimserie. Og folk har likt den veldig godt. Noen mener at den ble for realistisk, og at det ble lagt for mye vekt på det kontormessige. Men noen jo aldri fornøyd heller. Ikke sant? Det vel det du skulle si? Se på bombingen I Afghanistan. Ikke trekk det inn dette her. Ja. Glem det med Afghanistan. Her I hvert fall drapsavsnittet. Først har du altså drapet I Ulandsgate. Så en uke senere I Svegårdsgate. Drap og voldtekt. Og så 3 dager senere... Jeg har ikke flere tegnestifter. Jeg kan gå ned på kontorrekvisita og hente flere tegnestifter, ja. Du må ha rekvisisjon. Og underskrift fra seksjonsleder. Jeg printer ut en intern faktura. Det noe galt, eller? Jeg føler meg ikke helt I form. Ja, Truls, det Geir her. Du, overgangsorten, vi tar ikke tilgang på kontorrekvisita lager, Jan. Ja, jeg ser her på internett med personalet at du ikke har tilgang. Du må ned I resepsjonen og få administrasjonskort. Truls! Truls! Du må komme. Det skjedd noe med Truls. Truls! Truls! Geir, nei! Jeg har fått... Lusearm. Lusearm? Jeg sa du skulle variere arbeidsstillingen din, Truls. Hva faen det du står og ser på? Ring verneombudet da, for helvete! Det slutt. Mest du kan jobbe med sånn du har musen, Truls. Ja, da. Å, faen, det jo klikking og printing og skriving og... skjemautfylling som I kjernevirksomheten ved voldsavsnitt. Du kan få ergonomiske hjelpemidler rekvirert via folketrygden, Truls. Der. Slutt. Du skal få passordet mitt til fellesområdet. Rosebud. Han kan være passordet til feil svar også. Nei! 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 Printet en rekvisisjon til alt for instrykk. Og med søknad om overgang til uføretrygd også. Hvis han over 6 år trenger han ikke gå inn I matføring, hun går rett over I trygd. Ja, men så la han gå rett over I trygd, da, mamma! Brytteren! Slepp å skrifte deres, hvor lagt det her, vet du? Og den som vi kan føbla, føbla, og den spinn og verre skal vi. Den påstår at han sår elegante damen, der vi farlig. Knut Frosta kommer og snakker om hemmeligheten bak sakteseiling. Rolf Wesenlund han kommer for å fortelle at han har funnet ut at de gamle ikke en ressurs likevel. Ingeborg Marius Hansen skal vi få besøke. Hun ute med en ny bok hvor hun ber norsk hoppsport om å brenne I helvete. Men først. For et par uker siden fikk vi NRK et brev. Teatergruppen kalte seg Fata Morgana. De skrev at de hadde laget et teaterstykke
som var det best karselas med TV, og de sa NRK tør aldri å vise dette her, i og med at det parodier og harselerer med TV selv, også NRK. Vi tok utfordringen fra Fata Morgana, og bak her står teatergruppen, klare med sin fjernsynsharselas. Er dere klare? Ja. Men veldig besk harselas, altså. Ja, veldig besk. Veldig, veldig besk. Er dere klare? Er dere nervøse? Ja. Nei. Hva sa dere? Ja. Nei. Her, mine damer og herrer, er Fata Morgana. Arve, Dan Børge, Goebbels, Dorte Skappel, Waffen SS, Lille Martin. Ja, hjertelig velkommen til programmet Fata Morgana, hvor vi garantert ikke skal snakke om noe farlig. Vi garanterer ikke gå i dybden, men bare skrape forsiktig i overflaten. Som gjest i dag har vi vinneren av reality-serien Narcissus. Nå er det fint å være kjendis og treffe andre kjendiser. Bla, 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 bla. Og akkurat det så spennende. Vi danser som roboter. Vi danser som roboter. Vi danser som roboter. Vi danser som roboter. Ja, du har jo selv... Ja, du har jo selv nå blitt programleder for et program hvor du skal invitere andre programledere og prate om hva da? Bla, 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 bla. Så interessant! Vi har nå pratet tilsammen 2 minutter og 13 sekunder. På den samme tida døde 12.516 barn av svolt i Botswana, Zimbabwe, Kambodsja, Kambodsja, Bangladesh. Jeg håper du ikke har hatt det trivelig med oss. Vi danser som roboter! Vi danser som roboter! Vi danser som roboter! Vi danser som roboter! Sanningen då? Har du kysst Lisbeth Palme? Nej. Har du legat med Lisbeth Palme? Aldrig. Stå inte och ljug mig åt uppe i ansiktet. Säg som det är nu. Har du legat med Lisbeth Palme? Har du? Aldrig. Du står och ljuger för mig. Tack till fina synging. Tack Estre. Välkommen till programmet. Det är boka mi. Det är boka mi. Ja, det är boka mi. Det är boka mi, ja. Ja, Brynja Svartnan, du har lagat en bok med ord och uttryck från hemplatsen. Ja, gett den här, ja. Ja, nej. Ganske gammel og slitt, da. Den er ny, ja. Nei, den er gammel og slitt. Det kan jeg si her, da. Jeg er litt gammel, ja. Ja, jeg er litt gammel. Men du har laget en slags ordbok med lokale ord og uttrykk. Vi skal se på noen ord, da. Jeg skal lese ordet, og du skal forklare hva det betyr. Det er lokale ord. Vi skal se på første ordet, da. Første ord er beislys. Den lyse stemmen man får når man prater mens man beiser. Kan du vise, da? Ja, det kan jeg gjøre nå, ja. Hallo, jeg kan snakke måltesten i år, ja. Jeg prater, jeg var litt der, ja. Ursäkta, jeg var litt beislys der, ja. Jeg har kunnet kalle opp på sykehus igjen. Jeg har svulst med operert bort, ja. Jeg var dobbelt beislys, da. To beislys der, ja. Ja. Neste ord i lista er trøttsinne. At man låtsas være sinne når man egentlig er litt trøtt og vi somner nå. Kan du vise, ja? Jeg vil sinne på deg. Jeg vil bare se litt i landet, men jeg vil lense litt i dag. Kan jeg bort gå hjem til å få deg nå? Jeg vil ikke snakke med ensam litt i gang. Du var veldig trøtt i nå. Du var veldig trøtt i gang nå. Og så siste ordet. Siste ordet. Skyldflørt. Å skjule at man er skyldig i noen ting ved å flørte med dem. Kan du vite da? Ja. Det var ikke meg. Det var ikke meg. Det var ikke meg. Du må flørte, ja. Nei. Det var ikke meg. Ja, det var fint, ja. Det var riktig. Det var beislys. Ja, det var litt her, ja. Beisa, du? Ja, litt i landet. Ja, det var beisa. Da takker vi for oss i dag. Takk for boka mi. Simonsen, Jan, Kjærstad, Ren Røppen. Dere som kom, dere som så på. Vi ses neste onsdag. Takk skal dere ha.
Kommer jag på gottis, det har du rätt i. Kolla en cigarett då, kul för oss gratis. Och när du i ett villag i tiden, du hade rätt i. Det är därför jag vill ha 20, helt eller en 30. Här är hållt som nytt då, det är de som har något att se. Men när jag fräcker fyr, så ber de andra om att till. För de vill aldrig vara länge, men så kommer för att bli. Här kongen av en rytman då, det kommer teori. Här hållt som en och stund, vi bor för kärn och död. Här hållt som flera höjt, bestiv